posten. Det vogna mi. Oi, neimen, hva det du holder her? Min nye barnevogn. Oi. Neimen, så fantastisk. Det fantastisk. Nå gleder jeg meg til unboxing. Unboxing. Det sånne en plastikkhjul. Lightweight kaller de. De dårligere enn de jeg har hatt på Baby Jogger City Premier i hvert fall. For dempingen gjør også det. Det svære bakhjul. De må da gå an å kjøre bra i snø med. Ja. Den indigofargen dritfin. Den nesten litt sånn olabukse-farge. Det ser ut som sittedører. Jeg elsker fargen. Så sittedelen i seg selv blir jo ganske tynn. Nå den dritliten. Og så folder den sammen innover. Så all den kommer til å være innover når man slår den sammen. Da blir den ikke så skitten. Kalesjen. Med magnet. Og så det sånn autolock her. Der. Det jo egentlig vogna, bare uten hjul. En ny lukkefunksjon, den jeg vant til. Jeg vant til at man bare dytter en sånn knapp opp. Her det en sånn liten knapp ned, og så vrir man til siden. Det virker litt mer holdbar enn den jeg vant til. For den ble ødelagt på min City Premier Dette. Ja, det står sånn. Sving rett. Lett å forstå. Sving det jeg vil ha. Man må bruke litt kraft, så går den av. Foreløpig virker ikke dempinga sånn super. Bakeren superplass nå. Det fine, dype dempinger.
Sittestilling. Du ser den er ikke helt rett. Hvilestilling. Liggestilling. Og så må man ta opp fotbrettet. Og ned. Ok, nå er den uten kalesj. Og på kalesjen så er det noen sånne her, som kan vris i hvilke retninger man vil. Det må man jo bare passe til å passe inn på akkurat disse sporene. Man har fine spor som er satt av til det. Og så er den egentlig bare å bøye på. Sånn. Og så er det bare lås bakerst. Og på begge sidene. Dette er dempingen bak. Ser de retter. Dempingen foran ser man her. Ikke kjempestor, men det er den som gir retter. Håndtaket er enhånds. Kan justere det med en hånd. Så er det forskjellige hakk. Vil du se hvordan det holder? Det er 1,68-69 høy, ganske normal. Og den er egentlig litt for høyt oppe for meg. I hvert fall hvis jeg vil holde sånn. Nå må jeg lære meg å holde på en helt annen måte enn tidligere. Dette fotbrettet kan reguleres. 2 store knapper for å få det opp og ned. Og så er det 2 små som man må trykke inn. Og så må man dra ut. Sånn da, så det kommer til neste hakk. Det var litt tungvint løsning, men forhåpentligvis skal du ikke gjøre det så veldig ofte da. Opp og ned var jo for så vidt grei. Annen ting jeg la merke til var at den her bakerste kan feste seg der, så den kan du på en måte ha åpen. Ja, det funker. Men den øverste, den har ikke noe sted å... Det er ikke noe magnet som tar den imot her da. Skal vi se. Nei, den har ikke noe, så da må den bare henge sånn da. Ikke det litt ideal? Stort, fint rom under. Man kommer til fra alle steder. Så nå gjenstår det bare å se om jeg blir fornøyd med det her. Jeg har allerede funnet litt sånn irriterende ting.